Velkommen til Intfoto, og velkommen til en av de viktigste produktlanseringene i fotobransjen de siste 20 årene. Jeg heter Ara Støyri. Jeg en lidenskapelig fotograf, en utdannet fotograf fra Universitetet i Australia, og en yrkesaktiv fotograf som jobber med musikk og eventfoto. Jeg har jobbet her på Intfoto nå de siste 2 årene, og i dag Nikon produktsjef og butikksjef for Leikostor Oslo. Vi her i dag, for dette et veldig stort øyeblikk. Nikon skal lansere sitt nye speilløse system. Endelig kommer de på banen, og dette noe alle sammen har ventet på. Nikon og Intofoto har gått hånd i hånd i alle år. Intofoto var leverandør av Nikon fra 1966 til 2005. Så for veldig mange, og inkludert meg selv, så har Intofoto alltid vært Nikon Norge. Og det sitter igjen fremdeles Nikon i veggene her. Men vi ønsker ikke å være gulfarget, vi ønsker å være hvitfarget. Det vil si at vi nøytrale. Vi ønsker å tilby produkter fra alle våre leverandører til forskjellige type kunder. Vi ønsker å være troverdige. Vi ønsker å være et av de aller beste på markedet med best ekspertise og service. Så det sitter jo fremdeles Nikon dypt her hos oss. Vi skal helst ikke snakke så mye om historie, men det likevel viktig å nevne Nikon sin historie. Nikon har hatt en veldig viktig rolle i fotobransjen alle år. Helt siden 1959, når Nikon lanserte sin F-system, så revolusjonerte de speilrefleksmarkedet. Med F-systemet så har det stått som et sterkt produkt i søylen og vært alle fotografenes viktigste verktøy. Og atter en gang nå så skjer det ting. Nikon ikke kjent for å være de som først ute med å komme det nye. De venter alltid litt, men når de først kommer ut så vet vi alle at de leverer virkelig varene. Solid produkt. Gjennomtenkt, som virkelig leverer av kvalitet. Og det vi på vei til å være vitne til den gang i dag. De revolusjonerte markedet i 2007, når de kom ut med Nikon D3, sin første fullformatkamera, digital speilrefleks altså, og nå kommer de ut med fullformat speilsystem, så dette blir veldig, veldig spennende. Tålmodigheten vår har vært testet på det maksimale. Veldig mange trodde at kanskje dette aldri kom til å skje, men nå skjer det, og det kommer til å bli virkelig, virkelig stort. Vi klare her på Intfoto til å ta vare på alle våre venner, gode venner, entusiaster, profesjonelle kunder. Vi stolt over å si at vi har nå lagt inn ordre på den største ordren noensinne fra Nikon, klare til å gi kamera til våre kunder. Jeg stolt for å kunne være med del av denne historiske øyeblikket når Nikon går for speilløst. Og det kommer til å bli tøft for meg å vente til alle har fått sine kamera før jeg får min. Så med det vil jeg si, vær så god.